Landsmøte, høstens valg er et retningsvalg i Norge. Og ikke la det være noen tvil. Våre verdier, vår politikk vinner fram. Det viser meningsmålingene. Og ikke bare på meningsmålingene stiger det, men nå i medlemstallet. Som eneste parti har vi hatt medlemsvekst i flere år på rad. Takket være et strålende arbeid av ledelsen Trygve, Ola, Anne Beate og Marit. Gjennom hardt arbeid og gode saker skal vi sammen dette året vise folk at vi må ha mer senterpartipolitikk, og at vi står for tjenester nær folk der vi bor og der vi lever. Vi må gjennom vårt program spiker fast at Senterpartiet vil utvikle hele landet, sånn at næringer og bosteder kan utvikle seg sånn som vi ønsker. Men det er ikke nok. Sammen med våre sentrale politikere må vi jobbe hardt for å få opp beredskapen i fylkene og i kommunene. Vi må få endret fjernpolitireformen. Vi må få bedre beredskap og ambulanse. Vi må jobbe imot nedlegging av trafikkstasjoner, skattlegging av frivillighet og mye annet vrangt. Vi må fortelle folk at vi vil ha tjenester nær folk. At vårt nei til noe er et ja, ja til noe som er mye bedre. Og det er ikke sånn som Erna så freidig sa når hun besøkte Trøndelag Høyre for et par måneder siden. At Senterpartiet ikke har svar for fremtiden. De har bare sånn «stopp verden jeg vil av». At verden forandrer seg for fort for Senterpartiet, sier jeg, og viser til Senterpartiets motstand mot politireformen som eksempel. Senterpartiets eneste bidrag er å være imot. Nei, Erna. Du tar fullstendig feil. Senterpartiet sier ikke nei fordi at de vil stoppe verden, men vårt nei er et ja til noe vi vet er mye bedre. Bedre for folket. Bedre for dem som bor i landet, i hele landet, og som betaler skatt for de tjenestene de har krav på. Tjenester nær folk, og sørg for gode nok tjenester i hele landet er fremtiden. Det er ikke sentraliseringen. Det er viktig å nå vinne valget rundt i fylkene og kommunene. Det er viktig med mer senterpartipolitikk som former landet. Senterpartiet vil ha mest mulig senterpartipolitikk. Det er det vi jobber for. Senterpartiets politikk er det vi går til valg på. Ikke eventuelle samarbeidspartiets saker, som nå skjelver i buksa på grunn av dårlig oppslutning og redd for å miste makten. Nei, vi er et selvstendig alternativ. Vi er Senterpartiet. Vær frimodig. Vær med i ordskiftet både i debatter og i leserinnlegg og på sosiale medier. Man skal ikke være så redd for å skrive og mene noe i avisene. Det står på trykk en dag. Dagen etter så pakker vi fisk inn i de samme avisene. Ting blir fort glemt, men vi skal hver dag sørge for at folk vet hva vi står for. Vær frimodig. Vi har det beste budskapet, og vi har den beste politikken. Takk.